Denne bygningen har, siden den ble oppført i 1899, bestandig vært et apotek. Og tanken bak St. Pauls apotek den dag i dag er at de, om en med litt andre råvarer, bestandig skal kunne gi deg den beste medisinen. St. Pauls apotek forsøker med både dansk inspirert mat og såkalte spennende spirituoser å lindre og kurere selv de mest seiglivede sykdommer. Pasientene vil nok erfare at cocktails med tequila passer godt til fisk, mens til de litt mer tyngre kjøttrettene blir de foreskrevet bourbon eller rye whiskey. I dag er det sjette generasjon apotekere som holder styr på det hele, og de har en veldig enkel husregel. De anmoder folk om å drikke som gentleman og holde styr på seg selv. Og så kan vi legge til den gamle Fredrikstad-regelen. Husk, det er farlig å drikke på tomt huet.